takk. Takk for invitasjonen. Det er alltid godt å være oppe. Det er litt sånn som å komme til menigheten sin. Jeg skal snakke litt om et bygg som vi holder på å reise i Bergen, Skipet. Det er kontorbygg, så ligger et par bybanestopp fra sentrumskjernen i Bergen. Vi jobber med det nå. Det er 14 000 kvadrat. Det er en del av vår siste utbygging i Solheimsviken. Vi er egentlig en områdeutbygger, ikke en bygger av enkeltbygg. Vi er litt opptatt av at vi bygger områder. Vi samler litt ulik type leietaker, gjerne innenfor et visse bransjer, sånn at leietakerne får glede av hverandre, og at vi styrker områdene på den måten. Vi er en bedrift som er 140 år gammel, og det blir man ikke hvis man ikke har tatt langsiktig valg. Så det vi gjør er alltid tuftet på langsiktighet. Så da tenker vi også bærekraft, og vi har lagt til grunn at vi skal være der i morgen. Vi bygger for å eie, vi bygger ikke for å selge. Og det med å da ligge litt foran forskriftene, sånn at også våre bygg er attraktive om 10 år og 20 år, når vi skal ut igjen i markedet, det er viktig for oss. Så dermed kan vi strekke oss litt lenger. Vi har funnet veldig mye bra i BREEAM-sertifiseringen, og er trofast mot den. Dette er tredje bygget vi BREEAM-sertifiserer. Vi begynner snart på vårt fjerde bygg, og vi skal også BREEAM-sertifisere en god del av den eksisterende bygningsmassen vår. Det har vi funnet som fine rammer for vår bærekraftsatsing. Men så har vi spent buen enda litt mer for Skipet. Jeg skal fortelle litt om de tingene vi har gjort der. Men en annen ting så i går, det var mange som snakket om FN sine bærekraftsmål og relaterte det til sin virksomhet. Vi har nå gjort et lite arbeid der vi har sett på FN sine bærekraftsmål opp mot målsetningene i BREEAM-sertifiseringen, og der er det veldig mye som er sammenfallende. Det gjør at vårt grunnlag for å fortsette satsingen på BREEAM, den er bare blitt sterkere gjennom det arbeidet. Så, hva har vi gjort for bærekraftselementer konkret på dette bygget? Vi skal bygge et av de første næringsbyggene i Norge i massivt tre. Det er bygget en del i massivt tre allerede, men dette er et av de første i landet, sammen med Vallod og Finansparken, som bygges i massivt tre. Harald var inne på det i sted. 5% av verdens utslipp kommer fra sementproduksjon. Heidi var inne på det. Betong og stål, 10%. Dette er noe vi må ta tak i. Og vi har valgt å ta tak i det meste vi bygger, konstruksjonsmateriale. Så over plan 1, gulv i plan 1, så er det ingenting betong eller stål. Vi BREEAM nå sertifiserer det med alt det medfører. Dette har vært en tomt som har gitt oss en del sånn grunnleggende poeng, sånn at det er krevende å oppnå excellent, men det skal vi klare. Vi har også lagt rett for energiproduksjon med solceller og også energilagring, som vi har fått støtte av Enova til. Jeg skal komme tilbake til det. I Bergen så klemmes det inn på antall parkeringsplasser, sånn at folk må finne seg alternative måter å komme på jobb, og da må vi selvfølgelig tilrettelegge for det med sykkelgarderober, gode fasiliteter på garderobesiden og på sykkelparkering. Vi lager også grønne tak. Takene er den femte fasaden, så ofte er litt uteglemt, sånn at vi har hatt fokus på hvordan takene utformes i dette bygget. Vi har kjøling fra sjøvann, all kjøling unntatt det som pågår i kantinen med frys og kjøl der, altså det vil si all komfortkjøling og kjøling ut i møterommene eventuelt på datasiden, kommer fra sjøvann. Vi har et eget sjøvannsanlegg, henter sjøvann fra 100 meters dyp, der er det stabil og fin temperatur hele året. Vi er en trofast bruker av fjernvarme. I Bergen er det en høy andel av avfallsvarme i fjernvarmen. Det fungerer, og nå bare venter vi på at de skal bli 100% fornybar. Og så har vi også strukket oss litt sånn at vi kommer inn under passivhus og energiklasse A. Litt mer om massivt tre. Hvorfor gjorde vi dette her? Vi har blitt inspirert av samskipnaden, eller sammen som det heter nå, som har bygget mye i massivt tre, og så på mulighetene fra det. Dro til Tyskland, gjorde en mulighetsstudie, og fikk opp en del fordeler med å bygge i tre. Alle har ikke slått like mye til, men vi tror det bare handler om litt tid for at bransjen skal få stokket seg litt, og som jeg snakket med Isak om tidligere, det må jo begynne å systematisere litt og gjøre det på lik måte. Vi ser på de tre prosjektene som er nå, så bygges de på litt ulik måte. Hvis vi klarer å bli litt mer enige om hvordan vi skal bygge forretningsbyggene i tre, så tror jeg vi er fort nede på alle fordelene her.
Det er lavere vekt, det er mer vindkraften som er dimensjonerende enn jordskjelvkreftene. Det kan etter hvert, hvis vi gjør dette riktig, gi bedre utslag på at vi ikke trenger så mye fundamentering. Vi har ikke oppnådd noe raskere byggetid. Det tror vi kommer på forretningsbyggesiden. Vi ser at det blir bedre innemiljø. Og så en annen ting også. Dette er et materiale som er mye lettere å gjenvinne den dagen bygget skal rives i forhold til stål og betong. Så har vi lagt til rette for energiproduksjon på bygget. Vi har i dette prosjektet tatt det med helt fra siste prosjektet. Det har vi fått integrert solcellene på en litt bedre måte på taket. Vi hadde et prosjekt i 2000 som stod ferdig i 2016. Der kom solceller ganske sent inn. Jeg skal vise dere litt av effekten av det, sånn på kostnadssiden. Men det gøyeste her er at vi har sagt at vi skal inn med et batterianlegg. Og tanken er jo der at vi begynner å få en ganske stor elbilpark. Hva skjer med den når bilene begynner å gå i stykker og batteriene har fått en 10-20% redusert ytelse? Da tenker vi at de kan kanskje passe i et eller annet stasjonært formål. Og det har vi lyst til å prøve, rett og slett. Så vi hadde ute entrepriser på disse her to, og det var de vi fikk mest svar på. Jeg tror vi fikk 5 svar på hver av disse entreprisene. For de tradisjonelle byggeentreprisene så slet vi å få mer enn 2 og 3 svar. Så det tror jeg har med den stimuleringen som har vært gjort gjennom årene. Dette er folk som har lyst til å levere. Og det var gode besvarelser på de få spørsmålene vi hadde ute. Vi fikk kontakt med et selskap vi har en intensjonavtale med nå, og de skal bruke batterier fra 10 brukte Nissan Leaf, rekondisjonere de litt, og så er tanken rett og slett å se om vi klarer å få ut noe i forhold til dette med peak shaving. Nettleien i dag har et ledd som består av mye av et effektledd, så klarer vi å kutte ned på den. Det andre er også at det er ganske store forskjeller i spotpris mellom natt og dag. Så har jeg en siste foil jeg bare må få vise, og det er at vi må være litt ærlige på hva dette koster. For nå sitter jeg sånn, sikkert noen lurer helse, man bruker mye penger på det bygget der. Men hvis vi begynner med solcellene, så bruker vi litt over 500 000 på det. Det som er interessant å se der, selv om dette fremdeles er langt unna bærekraftige energipriser, det er at vi har gått ganske kraftig ned siden det forrige bygget vi gjorde. Og det vil vi sikkert fortsette å gjøre. Batterianlegget har vi et budsjett på ca. 1,6 millioner. Vi får 50% støtte av Enova, takk for det. Og så er det massiv tre. Der har jeg hørt veldig mye ulikt. Vi gikk inn i mulighetsstudiet, da så det ut som det var likt som betong og stål. Nå lander vi ca. på 4,5 millioner over. Det er bare en 10% økning på den entreprisen, og 1% økning på bygget. Og så er det Brim Nord. Første prosjektet vi gjorde, ca. 3-6% kostnadsøkning. Da var vi ganske ny. Vi visste ikke alltid helt hvor vi skulle plukke på en måte, de riktige poengene. Neste prosjekt som står ferdig nå i desember, 2-3%. Dette er litt sånn antagelser, men vi antar cirka det opp skipet. Vi har lært underveis. Så ok, 5% økning på å gjøre mange av disse tiltakene. Så hadde vi en runde med markedsdirektøren vår. Tjener vi dette inn igjen? Og tatt i betraktning litt andre ting og hvor vi ligger og sånn, så er svaret ja, det tar vi inn igjen på leien.